Ja, men det lukter veldig godt. Og nå bruker vi jo en mørkere sojasaus da. En, fordi at blandingen har aldri blitt så mørk før når jeg lager den. God morgen. Klokka er... Åh, er fint. Klokka er 8:15, og vi har stått opp. Vi har satt på vask. Vi har laget oss frokost. Jeg skal få tatt og rydde opp oppvaska fra i går og sånn. Og så skal vi eventuelt... Vi skal ikke eventuelt, vi skal etter hvert hjem til meg. For i dag så skal vi, kommer det folk på vårruller til lunsj. Og de må jo lages. Så... Det kan vi vise frem i vloggen i dag, hvordan vi lager vårruller. Som dere ser, så var vi, siden jeg var... altså, når hun farget håret mitt i går, da, så har ikke den fargen gått bort helt. Jeg merker at jeg håper han går bort i dusjen i morgen. For det ser ut som jeg har prøvd å fylle inn vikene mine med sånne... Å oh, nei! Men uansett, nå sitter vi og spiser frokost. Knekkebrød med ost og skinke og agurk. Jam. Så ikke hver dag jeg står opp 8:15, eller jeg har jo vært våken en stund nå, men det er ikke hver dag jeg har stått opp så tidlig på en lørdag. Torjus har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Og så skal jeg hilse på Pia. Skal du vuppe derfra? Altså bare liksom vupp. Vupp, vupp! Ja. Jo, vloggen fra i går holder på å laste opp enda. Det vet du hvordan nettet til Pierre. Det er 15 minutter igjen bare da. Så tydeligvis så fikk en litt fart på seg når vi sto opp. For når jeg våkna til morgendag, så var det en time og et eller annet igjen. Så han liker tydeligvis at vi er våkne. Nå har jeg pakket sammen tingene mine, for nå skal vi snart kjøre hjem til meg. Så da må jeg ha med tingene hjem igjen da. Petter og jeg er nå midt i vårrullaging. Oppi her så har vi tre gulrøtter, et halvt kål, nei da, et halvt hode med kinakål, 10 cm purre, en medium stor løk og pepper. Jeg tror ikke det var noe annet for det. Jeg tror det er det. Så skal vi ha 400 gram kyllingkjøttdeig, 600 gram vanlig kjøttdeig, en halv pakke med risnudler, glassnudler heter det. 2 dl kokt vann med kyllingbuljong oppi. Og oppi her så har jeg blandet hvitløk, som er en sånn add-on som ikke egentlig står i oppskriften. Oh, vi er gjerne. Ingefær, sojasaus, litt sukker, sesamolje og sitronsaft. Og nå skal vi bare blande... Skål. Alt oppi her. Og så blander vi ekstra godt med hendene. Og jeg nekter å ta hendene uten å ha på handsker oppi her, fordi at jeg er ganske sikker på at sojasausen og sånn hadde bare satt masse flekker. Det ser ut som å være fra en skrikfilm. Ja, men det lukter veldig godt. Og nå bruker vi jo en mørkere sojasaus da. En, fordi at blandingen har aldri blitt så mørk før når jeg lager den. Men det er jo på grunn av sojasausen, for den er mye mørkere enn den jeg bruker. For jeg prøver bare å bruke sånn vanlig koman sojasaus. Men nå har vi brukt sånn sopp-sojasaus som Petter har. Petter har fancy stuff. Da har vi fått igjen Pia og... Jeg og mamma var hos henne mens hun skulle dusje. Bare sånn tilfelle. Nå er jeg så klar for å gå hjem og sette meg på sofaen sammen med Petter. Jeg føler det evighetssiden. Vi er også veldig klare for i morgen. 17. mai. Woohoo! Må opp tidlig da, men det gjør ikke noe. Så... Gøy! Trine har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Og skal hilse fra Pia også. Og så skal jeg si at vi er glad i deg. Hilsen Emilie og Karen.
Peter og jeg har sett på ukens episode av MacGyver, og nå det på tide å redigere vloggen, og så gå og legge seg. Vi skal jo tidlig opp i morgen og gjøre vårt sånn, så klokka 8:50. Så ikke den seneste kvelden, men sent nok. Sånn at vi kan stå opp tidlig i morgen og gjøre vårt klare. Jeg har enda ikke bestemt meg for hva jeg skal ha på meg. Great. Jeg bare var ikke i humør til å begynne å finne ut det nå. Så det får jeg ta i morgen tidlig. Men nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.